Selv om en har gjennomført utslippsreduserende tiltak, har økningen i klimagassutslipp skutt fart de siste 10 årene. For å begrense den globale oppvarmingen til 2 grader, kreves det vesentlig kutt i klimagassutslippene i alle sektorer av økonomien. Ulike fremtidige utviklingsbaner kan lede oss fram til det ambisiøse målet. The contribution of the Working Group 3 to the 5th assessment report was very simple. We explored the whole solution space in order to reduce greenhouse gas emissions, and at the same time we informed the decision makers about the costs, about the risks and about the benefits of the pathways to achieve low stabilization levels. De globale klimagassutslippene øker stadig raskere, hovedsakelig på grunn av forbruk av fossilt brensel i industri- og energisektoren. Mesteparten av utslippsveksten skyldes økt økonomisk aktivitet. Befolkningsveksten er den andre viktige drivkraften, men påvirkningen på utslippene herfra har holdt seg ganske stabil. In general, we see that before the 1970s, most of the emissions came out from industrialized countries. But since then, most of the emissions now are from what are called emerging economies or high middle income countries. Forskningen analyserer klimagassutslipp fra ulike perspektiver. Stadig flere studier tilskriver utslipp fra produksjonen av varer og tjenester til områder hvor de forbrukes. For example, countries and regions that are producing products, energy-intensive products, and exporting them to other regions that are consuming them, those producing regions will produce more emissions than those that are primarily consumption regions or consumption countries. Uten ytterligere utslippsreduksjoner vil gjennomsnittstemperaturen i verden stige med omkring 4 grader i løpet av dette århundret. The world economy right now is causing massive quantities of greenhouse gas emissions, and they're going to keep on rising. To stop climate change, we need to cut them in half globally by mid-century and further after that. And that's going to involve complete transformation in the energy system, especially in electric power, new kinds of power plants, bigger, longer, more complicated electric power grids. The report shows very clearly we need a fundamental departure from the business as usual scenario. The policymakers, they refer in their policy to the 2-degree target as a kind of a focal point. And we provided the information and the underlying requirements to achieve this 2-degree target. Forfatterne har analysert et vidt spekter av scenarioer fra den vitenskapelige litteraturen som gir ulike nivåer av global oppvarming. Mange av disse scenarioene har utslippsbaner som begrenser fremtidig global oppvarming til omtrent 2 grader. Det går et vesentlig skille ved å starte utslippsreduksjoner før eller etter 2030. Hvis utslippsreduserende tiltak utsettes til etter 2030, vil det være nødvendig med omtrent dobbelt så stor hastighet i reduksjonen av utslippene, sammenlignet med scenarioer hvor tiltak iverksettes umiddelbart. Å redusere utslippene våre betyr at vi må produsere mer lavkarbonenergi. Jo mindre vi gjør før 2030, jo mer må vi gjøre de påfølgende 20 årene. The analyst community is now much more aware of the complexities of designing and implementing policies. And unfortunately, that's also made us much more pessimistic about the speed and ease and cost with which countries can adopt aggressive policies that will be needed. You can think of the atmosphere as a common resource. It's not owned by anybody. People around the world share it. They use it for various purposes, and I'm sorry to say that one is they use it for dumping their waste greenhouse gases. It costs each individual nothing to dump her gases, and it costs nations very little to dump their own gases into the atmosphere, but the harm done by that is borne by people all over the world. That means the atmosphere gets overused as a dump
for greenhouse gas, and that is the tragedy of the common. We have to find a way of reducing that. We need a broad portfolio of technologies, ranging from renewables, carbon capture and storage, nuclear power, energy efficiency improvements and the transformation of almost all the sectors. På lang sikt må klimagassutslippene fra energiproduksjon nærme seg null. Framskritt innen kostnad og ytelse har gjort fornybar energi til et viktig vekstområde innen energiforsyning. Karbonfangst og lagring vil kunne brukes for å redusere utslippene fra fossile kraftverk. Teknologien kan bli viktig for å nå de nødvendige klimamålene, men den har ennå ikke blitt demonstrert i stor skala. For implementing carbon capture and storage at a larger scale, it is important to take into account the need to compensate the operational investment cost with, for instance, higher prices of carbon markets, and also to take into account the need to consider the regulation needed to deal with the technological risk associated to this technology. I transportsektoren er utviklingen av lav- og utslippsfrie kjøretøy og innføring av nye energikilder allerede i gang. Tiltak for å fremme tekniske løsninger og endre adferdsmønstre, kombinert med investeringer i ny infrastruktur og byutvikling, kan redusere energibehovet vesentlig. Well, there are significant opportunities for urban mitigation, largely because most of the cities of tomorrow have yet to be built. And so we really are at this pivotal moment where over the next 20 to 30 years, there are many countries, especially in Asia and Africa, that will be developing and constructing their roads and infrastructure. Some of the main mitigation options in the building sector are really associated with the significant improvements in building performance, increases in energy efficiency, and really a reduction in building costs, such that it makes it much more financially feasible to retrofit inefficient buildings. I 2010 kom omtrent en femtedel av de samlede globale utslippene fra industrien. For å redusere de samlede utslippene må energi, materialer og produkter brukes på en mer effektiv måte. And there is one aspect which is particularly relevant in the case of the industrial sector, which is the role of innovation. It is important, firstly, to remove as much as possible the existing barriers, for instance, the initial investment cost, and also informational gaps. For å oppnå de nødvendige klimamålene må tiltak gjennomføres på tvers av alle sektorene i verdensøkonomien. There is interlinkages between different sectors. Cross-sectoral mitigation is much more economically efficient than sector-by-sector specific. Omtrent en fjerdedel av klimagassutslippene kommer fra jordbruk og skogbruk. Avskoging er en viktig kilde, men utslippene derfra har sunket de siste årene. Arealbruk er en nøkkelsektor som gir oss mange muligheter til å redusere utslipp, og til og med fjerne CO2 fra atmosfæren. There are two sets of major mitigation routes. One of them is afforestation. So you plant wood, for instance, trees, and the tree grows. Up to a certain point, it picks up a lot of carbon. That's one option. But the other measure would be to take that tree and then convert it to energy, but capture all that carbon dioxide and sink it into a geologic storage. So that's called BECS, bioenergy and carbon capture and storage, that would provide negative emissions. Dersom utslippsreduksjon utsettes, vil bruken av bioenergi i kombinasjon med karbonfangst og lagring utgjøre et stadig viktigere tiltak i fremtiden. Men økt produksjon av bioenergi kan sette vannressurser, biologisk mangfold, arbeidsplasser og matforsyning i fare. Jo raskere vi kutter utslippene, jo mindre vil vi være avhengig av uprøvd karbonnegativ teknologi i fremtiden. Utslippsreduserende tiltak i stor skala kan medføre betydelig risiko.
Men de kan også ha positive virkninger i tillegg til å begrense ulempene ved klimaendringene. Let me take the case of Africa, where the energy system is not yet in place. There is two options. You can go for fossil, or you can go for clean energy aspect. Å elektrifisere Afrika med ren fornybar energi vil ha positive ringvirkninger. En reduksjon i bruken av ved og annen biomasse til oppvarming og matlaging kan minske presset på lokale ressurser og gi helsegevinster i form av bedre luft innendørs. Men det finnes fortsatt utfordringer. It requires new type of investment, a massive investment in the beginning for the initial cost of any of those different options. And then unless we have those possibilities, the financial possibilities, it might be difficult to do it. Working Group 3 would like to be a map maker. Wants to provide policy relevant information without being policy prescriptive. To give policymakers a way to overlook the whole landscape and provide information about the past performance, and also to give them information what they could do in the future.